Siden 1981 har verdens tøffeste hundekjørere utfordret hverandre om å komme først i mål under Finnmarksløpet. Kanskje et av de tøffeste hundeløp i verden gjennom is, snø og i polare vinde, både natt og dag, og med temperaturer som kan komme langt under 40 minusgrader. Dette er løpet som finlenderen, sørfrønningen og rendøren og fysioterapeuten Keijo Korpela i sammen med hundespannet sitt nå ligger i hardtrening for å gjennomføre om kort tid. Keijo kjører nå for kennelen High Hope, som han driver sammen med resten av familien fra Rendalen, og det er nå det gjelder, for dette er sannsynligvis siste gangen jeg deltar i et slik langdistanseløp, forteller det Keijo da vi treffer han ved Lauvåsen i Gudbrandsdalen. Og så skal Fredrik ned og samtidig i år. Det blir siste langløp til Katja, og det blir siste langløp til meg. Mange sier at jeg må ikke ta det med lenger, og hvorfor har du det med, men det er den som jeg stoler på. Men den er sær. Ja. Den kan gjøre hva som den vil, spesielt til andre. Men den har aldri sviktet meg på 6 år, ikke et eneste gang. Kommet et mål alle løp. Og aldri sviktet meg i dårlig vær og funnet veien fram. Så jeg sa at jeg drar ikke til Finnmark uten å ha henne med meg. Jeg stoler på at hun tar meg til 6 punkt. Hvis jeg finner ikke, så finner hun. Men sær er du, det skal du få. 6 år som leder hun til meg på alle løp. Og nå blir det gammeldame siste løp som leder. Og det blir siste langløp til meg. Da håper jeg det blir fin tur sammen. Blir han kosehund da, eller? Vi skal begynne å kose oss begge to. Det er bare små turer. Har du på sukker for at de ikke skal bli sårfødte, eller? Ja, og spesielt hvis noen har noen sprekker fra før. Har vært større, så er det godt å sokke. Spesielt når vi skal gå 8-10 mil i dag. Så. Men vi sokker underveis. Vi sokker først alle som trenger sokk først. Mm-hmm. Da sjekker vi underveis og sokker mer. Men når det er så fine myk snø, så er det ikke så stor behov til sokker. Det er veldig fin føre å kjøre nå. Myk, fin snø, og ikke isete, og ikke få kaldt heller. Og ikke noe båt før. Så. Var det perfekt? Ja. Og det ligger mye forberedelse og trening for både kjører og hundespannet før de kan stille på startstreken i et så stort hundeløp. Ja, vi har kjørt ca. litt over 3000 kilometer, og noen av hundene har gått mer enn 5000. Så det har vært mange timer. Og ikke bare kjøring, men fôring og stell og pleie og alt som hører til. Så det tar mye tid. Litt for mye, egentlig. Det som er fascinerende er å få en flokk av hunder til å jobbe sammen. Og se at de fungerer. Og de turene hvor alt går perfekt, og den bare flyter helt stille og alt fungerer, så det er så god opplevelse at det er den motivasjonen. Det er egentlig ikke så spillerong hvor man er på resultatlista, men hvis bikkjene går bra og turen går bra, så da er det veldig gøy. Blir ikke det litt vemodig nå da, når jeg liksom tenker på det at nå er siste turen på et langdistanseløp? Ja, det er jo det. Men samtidig jeg gleder meg til at vi kan begynne å kjøre kortere turer. Og det blir ikke slutt av hunder og hundekjøring. Det blir bare at vi putter litt til annen type konkurranse hvor man kommer hjem på samme dag og kan sove i senga og starte ut neste dag i stedet av å være på fjellet. Og få hele familien med, sånn at ungene kan være med og ungene kan kjøre. Og det er mye mer familievennlig å kjøre mellom distanse og sprint enn å drive alene på fjellet timesvis. Hvor stort team har du med deg til Finnmark? Der blir med både kona og datter og svigermor, og datter til min kona blir med også. Så vi er i hvert fall 4 stykker med. Og det er mange som har hjulpet oss underveis, både på trening av hunder og spesielt svigerfar har gjort kjempestor jobb med å stelle hunder mens vi har vært borte og stiller opp. Og så det hadde ikke gått uten den støtteapparat. Vi får bare si god tur da. Takk. Det er eneste vi ønsker.